Som dere ser, jeg har vært i dusjen. Nå tenkte jeg skulle ta på meg, ikke en ansiktsmaske, en øyemaske, mens jeg gjør meg sånn litt mer. I stad faktisk, før jeg gikk i dusjen, så har jeg tatt fram posen som jeg har vinterklærne mine i, for jeg tror det nå er på tide å ta fram litt tjukkere gensere og sånne ting, for det ser sånn ordentlig høsten ut ute. Det blåser i trærne hos naboen hos deres, og det er grått oversida. Jeg vet at ikke alle synes det er veldig gøy med grått oversida, men dere vet jo at jeg elsker høsten, så jeg merker at jeg blir litt godt humør, jeg. Jeg sier ikke at jeg håper nå at det skal liksom sprute regnet de neste månedene, men litt høstvær kan ta fram tjukke gensere, skjerf, luer kanskje til og med. Åh, gleder meg. Hei, ja. De pakkene her er alltid så sykt vanskelig å få opp. Ellers er det bare jeg som er svak. Hvem vet hva som er det korrekte svaret? Slipp da. Takk. Kom på at det er en stund siden jeg vannet blomsten min her inne, så det var på tide nå. I dag så bruker jeg nok opp parfymen jeg har brukt i det siste også. Som dere ser så er det bare bittelitt, eller jeg vet ikke om det er så lett å se det. Men det er bare bittelitt igjen i bånd. Jeg går egentlig bare og venter på at det skal bli i morgen, for i morgen så kommer nye albumet til Chris Holsten, og jeg gleder meg så sykt. Den Oslo-sangen hans er jo kjempefin, men han er et fint eksempel på en sånn artist som kan komme med ny musikk, og så liker jeg 80% av sangene, liksom. Selvfølgelig, man kan ikke like alt, men det er han, Callum Scott, James Arthur, sikkert flere som ikke jeg bare kan komme på nå. Jeg elsker sånne artister, for da gleder jeg meg alltid så sykt til de kommer med ny musikk. James Arthur kommer med nytt album i januar, så det er litt lenge å vente. Callum Scott har ikke sagt noe om det nye albumet sitt, så vidt jeg husker. Men gleder meg til i morgen. Øyekremen jeg bruker er den fra Makeup Mecca. Jeg driver og nå bruker siste rest av den jeg hadde, og så fikk jeg jo ny av Guro forrige uke. Men de her er jo, det er forskjellige, skal vi se. Stress Relief. Noen som kjenner søstra si, eller? Jeg sier ikke det at mitt indre stress kommer til å bli mindre av en øyekrem, men det er litt morsomt da. God morgen. Klokka er 7:15, og jeg har kommet til Pia. Vi skal ha filmedag i dag, så det første vi skal gjøre når jeg kommer inn nå, er at vi skal sette opp en plan over hva vi skal filme i dag, hva vi må få gjort, og sånne ting. Det blir veldig bra. Og så er det vel egentlig bare å sette i gang med filminga. Vi skal også spille inn et par podcaster, det hadde vi egentlig tenkt å gjøre i går, men så rakk vi det aldri. Så vi skal gjøre det i dag, så det blir bra. Så bli med inn. I don't know hvordan jeg skal avslutte disse klippene innimellom. Antrekket for i dag er klart, og det er fra vinterklærposen min. Dette er jo genseren jeg kjøpte meg på Fretex. Jeg er ganske sikker på at jeg kjøpte den på Fretex, ikke på Kalvarveien. Nei, jeg tror det var Fretex. En eller annen gang tidligere i år. Og den har jeg savnet. Den er veldig, veldig deilig, pluss at jeg elsker fargen. Så jeg har bare tatt meg en svart bukse til. Og fuzzy socks. Det er høsten, vet du. Det er høsten. Guro bare kom inn her og bare, jeg vet ikke om du trenger det nå. Det er 17 grader ute. Jeg bare, jo da. Vi tar det nå. Jeg har begynt å gå gjennom klær for å se om jeg har noe som jeg skal prøve å selge, og jeg har
funnet fram litt. Det er litt blanding. Det er noe sommerklær, det er noe ikke sommerklær. Og så har jeg også tre bøker som jeg skal prøve å selge. Det er disse Before the Coffee Gets Cold bøkene. Det er jo en serie da. Jeg har jo lest dem, og de var fine, men jeg ser ikke for meg at det er bøker jeg kommer til å lese på nytt, og derfor så kan jeg prøve å selge dem. Vi har nettopp filmet månedens klubb Creo-boks. De her ligger jo opp ned, men... Har du sett noe så søtt? Min ser litt gæren ut, men altså... Sånn. Det var skikkelig morsomt denne måneden her. Dette er favoritten vi har fått hittil. Så gleder dere til videoen kommer ut. Det... Vi har hatt det gøy da. Det er det viktigste. Vi er nå ferdige med den klubb-creo-videoen, så nå skal vi filme neste, som er en taste-test av godteri jeg kjøpte i England. Eller i London, når jeg og Peter var der. Jeg bare begynner, ja. Ja. Så der har vi litt... Hvis du får flytta det litt av bildet. Ja. Nei, enda litt til. Ok. Vi har Jelly Slugs. Vi har Bertie Bott's Every Flavor Beans, som ikke er så veldig, hva skal jeg si? Jeg gleder meg ikke akkurat til den. Det er ikke bare bra smaker, vil jeg si sånn. Med min flatsløtt. Kan jeg få en ting som du har snakket om? Eller det? De kan jeg kanskje filme sammen. Ja. Og så den her kjøpte jeg på en sjokoladebutikk som lå i... vent litt. Common Garden lå det en sjokoladebutikk som vi var inne i. Og de hadde masse god sjokolade. Antar jeg da, jeg har bare smakt en ting derfra. Men jeg kjøpte med den her, som at vi, jeg og Petter, jeg og Pia, kunne smake på den. Så det blir spennende. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, det er mat på mandag, og i dag skal vi lage soppsuppe. Hvem vet, kanskje du har litt selvplukket kantarell i fryseren etter i høst. Kanskje du er ute og finner, tok deg noe mer kantarell nå for å være helt ærlig. Men du har kanskje det fra selvplukk, eller så kan du kjøpe butikken. Guro gjør seg klar til en sy-video, men det er også en Halloween-video. Den kledde du, Guro. Hvorfor gjør jeg det? Jeg gjør aldri det. Nei. Og plutselig så har jeg liksom begynt med det. Ja. Ja, ja, men det er jo greit å prøve seg da. Ja. Sjekk om det er noe for deg. Ja, ja. Det er det er. Nå skal jeg sy, og så skal jeg for første gang bruke sånne klyper i stedet for knappenåler. Og jeg gleder meg, for jeg stikker meg alltid. Pluss at jeg har hørt mye positivt med det å bruke sånne små klyper i stedet. Ja, for Anne-Mari gjør vel det? Ja. De her kjøpte jeg 100 pakk på AliExpress. Og da kjøpte jeg en pakke til meg, og så kjøpte jeg også en til Anne-Mari. Så nå har vi masse. Dere har like. Ja. Dere matcher, som vi sier på TikTok. Ja. Det første Guro må gjøre nå, er å bytte tråd. Vi skal ikke bruke, jeg sier vi, men vi skal ikke bruke blå tråd. Nei. Så jeg tror på en måte at hvis du bare får gjort deg sånn, så kan jeg sette på kamera når du er klar. Ja. Ja, for du skulle vel sy tre av siden nå, uansett. Ja, jeg tror jeg gjør det også. Ja. Vi har fått filmet alt vi hadde tenkt... Nei, det er en ting vi ikke hadde tenkt til. Fordi jeg fikk sånn plutselig stopp, orket ikke mer. Så vi måtte bare... vi måtte flytte på podcasten, og så var det en video vi ikke fikk filmet. For kroppen min var bare sånn, takk for meg, nå orker jeg ikke å holde på lenger. Og da er det jo helt opp til oss, så da fikk vi bare stoppe av og slappe å tenke på noe mer, holdt jeg på å si. Men jeg hadde lyst til å vise dere, fordi som dere vet, jeg er, eller som mange av dere kanskje har fått med dere, så er jeg ambassadør for Merk Mini, sånne navnlapper, og nå har jeg bestilt noen flere, fordi de jeg har, som jeg bruker i barnehagen, sånn, har jo navnet til Mikkel, og så har de telefonnummeret mitt, tilfelle vi mister det, eller det blir borte, eller noe sånt. Men jeg hadde lyst til å ha noen som bare hadde navnet til Mikkel på, fordi at jeg fant ut at det er ikke alt, det er noe som bør merkes, men som kanskje ikke bør ha telefonnummeret mitt.
sånn som for eksempel noe til barnehagen da, som ikke blir på en måte tatt med ut fra barnehagen, kan bare ha navn. Så da bestilte jeg disse blå her, som det står Mikkel på, og så er det det er sikkert en krokodille da, men jeg tok det for at Mikkel er så glad i en sang om en alligator, så jeg fant ut at da tok jeg den på, og så tok jeg blå bare for at blå er yndlingsfargen min. Men man kan jo ta hvilken som helst bakgrunn, og man kan velge mellom masse forskjellige figurer og sånn som man kan ta på de, sånn at man kan ta noe som barna også kjenner igjen, og som barna synes er moro da. Så de her fikk jeg i posten, det er veldig bra. Det tar ikke lange stund å få dem i posten. Og som sagt, de sitter kjempebra. Jeg er veldig fornøyd med de jeg har brukt hittil. De tåler oppvaskmaskin, de tåler tørketrommel, de tåler vaskemaskin. Så jeg er superfornøyd med dem. De sitter skikkelig, skikkelig fast. Hvis dere trenger navnlapper og har lyst til å bestille, så har jeg en kode til dere. Det er Norway Twins Blog 20. Det er med 1G. Jeg skriver den også på skjermen. Som gir dere 20% avslag på markmini.no. Så jeg er superfornøyd med de her i hvert fall. Jeg prøver å vise dere nærbildet. De er skikkelig fine. Jeg synes den her var veldig søt da. Jeg var fristet til å ta pingvin fordi at jeg liker pingvin, men så tenkte jeg nei, skal ta noe Mikkel liker. Jeg tok jo fram vinterklærne mine i dag, og se! Jeg har tatt fram favorittkosegenseren min, som jeg fikk i julegave av Mari. 2020, tror jeg det var. Jo, var det ikke det året du og Maria gikk gravida? For jeg mener at jeg hadde på, jeg skiftet jo til den her. Jeg tror det. Ja, så 2020, men jeg elsker den. Om vinteren så sover jeg i nå, men det er litt tidlig å begynne med det nå. Men jeg har tatt den fram så jeg kan ha den med. Nå tror jeg vi sier takk for i dag, folkens. Guro skal redigere vloggen her før hun drar hjem. Jeg holder dere også på en sånn stativ, så det er litt sånn balanseringsakt her, men det er så plutselig bare, det går bra. Vi er på sjøen, det bølger. Men først så har vi en bursdag. Ja, jeg må bare spørre hva hun heter, fordi at det var... Da kommer vi straks tilbake. Kristina har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og vi skal hilse fra Josefine, Ole, Daniel, Ida og Marit. Og så sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.